Ja, vi har definitivt funnet et eller annet her. But what? What is this place? Incredible. Some kind of marker. Can't quite make out the translation. But this word. Prophet. This is it. Dad was right. Monolith discovered. Explore the chamber of murals. Okay, he's shown here performing healing miracles. Dad's notes mention this. Okay, read the mural is increased language skill. Okay, er det noe sånn der notatblokk jeg kan ta opp? Nei, det var det ikke. Vi skal bare lese de forskjellige tingene som står her. Read mural description. Ja. Kan vi lese... Nå kommer til level 1 for å kunne lese den, ja. These are the miracles of the prophet of Constantinople, unjustly murdered by order of Trinity. Ja. Trinity, det kødder ikke med de, altså. It's the prophet, speaking with a foreign army. He convinced them to lay down their weapons. Der kommer vi i level 1, vet du. Da kan vi lese monolittene. My Greek is still a little rusty, but it's pointing to something hidden nearby. I'll mark down the locations. Ok. Jeg tror vi har fått lest alt som er her nå. Jeg tror ikke det var noe mer her. Det er noen gamle sverd og litt sånn. Det var jæklig kult å ha et sånt ordentlig sverd egentlig hengt opp på veggen, eller et eller annet sånt nå. He led his followers through the desert, to the oasis. Enten det eller en sånn kul vikingøkse eller et eller annet sånt noe, men altså blacksmitter da, smeder, de holder jo ikke på nesten lenger. Whoa. Det er sikkert noen som fortsatt lager våpen og sånt, men det er jo sikkert jævlig dyrt også da, og skal liksom ha, få de til å lage noe sånt nå, liksom. Ja, into the prophet's tomb. Find a way. Ja, stemmer. Da ser vi hvor vi skal. Hvis jeg lurer på hvor jeg skal, så har jeg den. Oddbådaven. Men det var nesten jeg feilet det opp. Åh, fy faen. Plutselig bare stoppet jeg jo midt i lufta. Det kan du gjøre, tydeligvis. Det visste jeg ikke. Hopper du over et eller annet, og du tar stikket tilbake, eller stopper bevegen fremover, så flyter du bare i lufta. The Order of Trinity pursued the prophet, and his people relentlessly, until finally confronting them in their hidden oasis. Du kan ikke ta med seg et sverd, da. Da var det hjelmer også. Det er ikke så lenge siden jeg spilte det første Uncharted-spillet, så veldig kult det sånn
være litt i den der, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det spillet her, det er sånn adventure, action adventure kanskje. Damn it. Come on. Jumpscare. Ja. Jeg synes jeg husker den, skjønner du. Akkurat den begynnerdelen her tror jeg har spilt tidligere, men jeg husker ikke. Men da var det et eller annet vi kunne plukke opp der. Nei. Det bare så ut som det var et eller annet gull eller noe. Hels. Åh, det er skorpioner her også, ja. Oh shit, edderkopper er der sikkert også. Jævla masse skorpioner da, Jesus. Let's get the fuck out of here. Gift of alms. Search inside small containers with orange coloring for rewards. Ooh. Rewards. I like it. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke bare plukker opp et sverd. Hvert fall, det er sikkert jeg. Åh, helvete, det er så svære. Og vi har våpen, ja. Evig skudd. Jævlig svære de rottene våre. Holy fuck. Oi, sorry. Ja. Dessverre, det her ser jo bra ut da. Ja, litt rustent da. What the fuck? My son. The Order of Trinity has received word that the Prophet's followers are building a great tomb at an oasis outside Berea. But more upsetting, while we thought they were building the tomb for their Prophet, Trinity now believes he still lives. We have learned he is preaching his heresy among the local citizens, drawing more to him daily with his tales of how he conquered death. He is a liar and a heretic, claiming miracles that come only from the divine. You swore he was dead. Have you failed us? Have you failed us? Possibly. Ja, Trinity har virkelig holdt på i mange år da, hvis de her til og med er Trinity, liksom. Jeg vet ikke hvor tidlig, om det er 1800-tallet, eller det er sikkert tidligere før det også. Jeg vil egentlig skyte en av de rottene, for det er sikkert en sånn achievement eller et eller annet sånt nå. Ja, hvis du støter på flere av de, så gjør vi det. De var jævlig svære, altså! Jeg ble overrasket. Jeg synes jeg hører litt sånne der raslinger rundt omkring her også. Ja, feller, ja. Ja. Helt sikkert. Watch out for traps. They're blasting their way in. Oh. Ew. Sånn er det du reloader da. Ikke den i hvert fall. Ok, firkant faktisk. Ja, vel. Tydelig at vi skal klatre, men spørsmålet er bare hvor. Må få det til å bli litt mer, ja, litt høyere vann. Scheisse. Oh fuck. Det er ikke bra. Her må vi spamme et eller annet, ja. Swim for your life. Pilly tap den, ja, for å svømme som fan.
Come on, Laura. Come on. La oss håpe at den walkie-talkien er vanntett. Se her, ja. Stunning. We made it, Dad. Ok, her er det sikkert litt sånn puzzle-greier, tenker jeg. Navigate to the top of the main tomb chamber. Yeah. Ok, vi starter med å gjøre det her, kanskje. Da kan vi i hvert fall klatre opp hit. Så. Hva var det for noe? Så et eller annet som blinket bort det. Ja, hva er det for noe? Er det skatt, eller? What is this? Is it treasure? Der, ja. Ancient coins. Ancient coins can be traded for upgrades and equipment, ja. Nice, nice. Oh, thank you. Jeg synes jeg så et eller annet som blinket bort her, skjønner du? Må vi bare se etter det når vi går rundt her. And maybe we can find more. Her kommer vi definitivt å falle igjen nå. Men jeg hoppet. Da hadde jeg dæva, hvis jeg hadde... Den var close. What you say is impossible. I myself drove a spear into the prophet's heart. I saw him die. Doubtless his people have propped another man up in the slain prophet's robe to continue his lies. They are broken, discredited, and exiled. We will head south and put the rest of his people to the sword. But the prophet is dead. This, I swear. He swears. Er det et spyd, eller? Der var det en sånn ancient coin-greie til. Feil knapp, sorry. More ancient coins. Yeah. Alright. Virket som at vi skulle opp der. Da må jeg sikkert klatre opp på nytta igjen. Dette er et eller annet her også. Det er veldig episk musikk her nå. Kommer det folk, eller? Glemmer jeg til jeg får pil og bua. Husker det var veldig moro sist å bruke den. Da kan du plukke opp ammo og sånt etterpå. Skal vi bort hit. Så over der. Headcure. Paircure. Vant til å spille med Nathan Drake, vet du. Så da... Det er ikke et annet jeg skal skyte her ned. Jeg tror jeg skal inn der, ja. Men her er det helt sikkert noen feller, så her må vi passe på hvor vi tråkker. Der ser du at det kommer til å skje noe. Kan jeg bare skyte den? Ja, det gjør vi bare sånn i stedet. Og så reloader du med den. Woho! Det er en felle der også, ser du den? Sånn, ja. I saw that shit. Virkelig passe på her, men der igjen så gløder det. Og så er det et eller annet. Er det egentlig en dør? Hidden shit, liksom? Nei, jeg tror ikke det er det. Ok,
Okay, se hvor du tråkker. Okay, da tror jeg ikke det noe mer. Okay. My lord, I ride at the head of a small army of the faithful, armed and ready. And I have good news. We have located the tomb of the prophet. We were attacked by madmen upon the road, wearing the prophet's livery, but they were easily bested. We allowed one to flee and followed him back to the oasis. Whether the prophet escaped death, or whether another now wears his mantle, it does not matter. All will perish inside, and it will become a tomb at last. Ja, ikke sant? Ok. Da er det noe mer vi skal gjøre her. Skal vi skyte ned den? Det tror jeg vi skal gjøre. Og så skal vi hoppe opp på den. Jeg sliter ikke enda. Vil bare gjerne explore litt her. I tillegg samle opp litt shit. Her skal vi også gjøre et eller annet, ja. Så går det ned igjen. What the fuck? Wow, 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 wow. What the fuck? Ja vel. For da skal jeg kjappe meg bort hit. For å rekke den. Men, tror du det er så lurt å åpne denne? Plutselig kommer det et eller annet forbannelse eller et eller annet ut, holdt jeg på å si. Den er tom. Skal du gjemme deg oppi den nå? Ja, så derfor gjør han ikke det selv. Trinity. Where is the artifact?
I don't know what you're talking about. Don't play games with me. You led us to this place. Look, it was empty when I got here. There was no body and definitely no artifact. Kaboom. Get down! Oh yeah, okay, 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 okay. Pow pow. Bitch. Gotta get the fuck out of here. Right now. Now. Look at him there. Ho! Oh. Go, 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 go! Oh!